God dag, Atle. Hei. Halla. Velkommen til Nybygging. Takk for det, takk for det. Jeg pleier alltid å glede meg til å gjøre innslag i Old Gold. Nå det veldig blandet. Dette her heftige greier. Ja, du skal ha respekt for banen. Ja, for det har jeg altså. Ja, absolutt, absolutt. Hvis ikke så biter den tilbake. Den skummel. Det tar mange år å lære seg banen ordentlig. Hva som skiller den her fra egentlig alle andre racetracks i hele verden? Dette det grønne helvete, som banen kalles, bygd i 1927. Den desidert lengste, råeste og farligste racerbanen i verden. Farligste også? Ja, den ganske skummel. Ja. Hvor lang Nordsleife, som den jeg skal kjøre? Bare Nordsleife 20,8 kilometer lang. Så det en racerbane på over 2 mil? Ja, det ligger 3 landsbyer inne i banen der. Det gjør det, ja. Du kjører jo serie her nede, tyske langdistansemesterskapet. Ja. Så du kjører ikke én runde av gangen, du kjører lenge. Vi kjører lenge, og vi kjører alle løp her, så jeg har kjørt her i 10 år, så jeg kan banen. Ja, for det kluet. Jeg har jo kjørt dette her på PlayStation. og prøvd å memorere. Og jeg mener at jeg har banen sånn noenlunde i hodet. Det liksom ikke helt godt nok, føler jeg. Nei, altså det som vanskelig med PlayStation jo høydeforskjellen spesielt. Det jo 300 meters høydeforskjell her, og de fleste svingene blinde. Ja. Så det blir litt annet enn på TV-spill. Dødsulykker, hvor mange det som ryker med her i løpet av året? Jeg hører mange forskjellige tall. Noen sier 5, andre sier 50. Jeg vil tippe at sannheten et sted midt imellom. Ja. Disse dødsfallene, det på sånn turistkjøring, som du og jeg skal på nå. Er det det? Men på løpene, ja. Som jeg ellers kjører, det mye tryggere. Det tryggere? Ja. Så det nå vi skal ut i helvete, rett og slett. Ja. Det ordentlig grønne helvete. Det grønne helvete. Ja. Det skal sies, det veldig mye trafikk i dag, så det jo noe dritt, da. Det skidata, dette her? Jeg tror jeg jagger meg, det skidata. Ja. Ja. I stedet for å dra i alpinbakken, så drar de jagger meg på resebanen. Da vi i gang. Vi får starte litt rolig, da. Den her jeg skal. Sånn, nå skal vi ned bakken. Åh, fy faen, det går såpass nedover, da. Altså, så mye nedover går det ikke på spillet, det kan jeg si, på PlayStation. Åh, fy, det her pleier jeg å ta fullt, men det går vel ikke det med den her. Er du komfortabel med tempoet? Ja da, men her må du roe ned, nettopp. Ja da. Her kan vi legge oss oppe, ja. Ok. Jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre det, når jeg tenker etter. Den her kjip øreventer, her må vi ikke gå på curben, så vidt jeg vet. Jo da. Åja, vi kan det. Det kan man ikke på spillet, for da tipper man rundt. Her er det nasty! Det Sweden Cross, det det farligste stedet på banen. Ok, her ja, vet du. Her den skummel, for den feildosert. Ja, feildosert. Og så nå det ned mot Fuchsrøret, dette morsomt. Ja, dette morsomt. Her det bare full gass. Ja, jeg skjønner. Det går i over 200, Henrik. Å, fy faen, det bare G-krefter, altså. Å, fy faen. Her det mange som kjører rett frem, da, som glemmer å svinge. Ja, som drar over gresset. Ja, vi får svinge. Altså, det... Hva vil du si om bilen? Ja, bilen grei, men det litt dårlige bremser på. Litt dårlige bremser. Akkurat det jeg trengte å høre før jeg skulle ut. Nå skal vi inn i karusellen. Ja. Den her har jeg bare sett ut 12 ganger på TV. Rolig inn, da. Første gang i karusellen. Oi, oi, oi! Der er vi i karusellen! Ja, det rister og slår godt, ja. Å, fy faen, da. Passerte vi en Lexus på innsiden. Å, fy faen, den her er scary. Det minner jo veldig mye om PlayStation-spillet, ja. Men allikevel. Helt annerledes. Ja. Å, fy faen! Å, dæven, det ble vekkløst! Fitt, rakkeren! Hva synes du om banen? Ja, helt crazy! Den levde opp til forventningene, gitt! Det galskap satt i system! Og så er det så mye adrenalin bare å sitte på. Jeg har ikke begynt å kjøre selv enda, det er jo et dårlig tegn. Men nå gleder du deg nå? Ja, jeg gleder meg jo. Jeg må pisse igjen, og så må vi ut på. Da er du klar for jomfruturen din. Altså, jeg så klar jeg kan bli. Jeg blir vel aldri helt klar for dette her. Nei, okay. Full gass. Og så dra den ut på gira, ja. Bare dra den til det er rødt. Men husk, den er litt skummel, den svingen her nede, altså. Sånn, brems. Så slipper jeg løs. Så jeg bare kjører. Så jeg bare danser bortover. Her kan du bruke curbsen, men ikke så fort. Sånn, ja. Korvetten tar vi lett. Bare hold fullt her, og så er det, ja, bare hold fullt. Opp mot flygplats, og så må jeg bremse. Ja, ligg der, der nå, eller bremse. Ja, nå ligger den der på meg. Sorry. Bra. Bare lag en rett linje her, ned mot Fuchsrøret. Bare rett frem. Fytte faen, det er sjukt her! Ja, og så må du bremse litt der nede. Og så holder du deg beinet. Full gass.
må du huske å bremse nok inn I Adnan Forest, så ikke du kjører over gresset. Brems, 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 brems. Brems, brems, brems. Håper det gikk bra med det dekket. Ja, jeg glemte den, rett og slett. Liten brems for svingen. Slipp, ja, slipp litt nå. Brems, brems, brems. Mange som har gått I veggen her. Full gass. Jeg lurer meg å ha på bak. Ser du karusellen? Sånn, ja. Bra. Bare ligge her nede. Ser du om du hopper og spretter, så må du bare bli liggende nede I karusellen. Sånn, ja. Fint. Full gass. Så kan du bruke curbsen her I vippemann. Over her, over her, over her. Sånn, ja. Bra. Det bra. Bra kjørt, Henrik. Kom igjen, bare skitt deg ut, skitt deg ut, skitt deg ut. Brems, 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 brems. Sånn, ja. Bra, ta deg litt rolig over her. Sånn, ja. Bra. Rolig, det var 170 eller noe. Rett frem. Å, dæven! Fy faen, det så... Dette gøy, ass. Dette så gøy. Ja, nå må jeg besinne meg for ikke bare vanne høyt og skrike. Fy faderatle, det her! Dæven! Med hjelm! Kose med hjelm! Spiller ikke noen rolle! Nürburgring, kom dere ned hit og prøv! Dette det sjukeste jeg har gjort! Ja, bra kjørt. Takk for at jeg fikk være med. Nå skal jeg på do hjem. Oi, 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 oi. Nå ligger jeg med hjelm.